Đổi đây đấy. Đổi rồi sẽ. Đấy, phút rất lót. Lót tên lên nó. 6.5 hours later. 5시 đó. Rồi, xem biến. 2000 years later. Har du nettopp vært på service med bil? Ja, bilen har vært på service. Hva har blitt gjort der da? Vi fylt på blinklysolje. Høyre. Masse. En masse bagasjeplass. Fast en hel person.